God morgen! Jeg har nettopp lagd meg frokost. Jeg har bare lagd den der havregrøten her, som jeg har fått helt dilla på. Og jeg synes det er kjempegodt å spise sammen banan, så jeg har bare en halv banan skiva oppi her. Nå skal jeg spise frokosten. Jeg har noe på øyet. Og så skal jeg gjøre meg ferdig, og så er det på jobb, tide å dra på jobb. Men jeg ville bare si god morgen. Jeg har også lagt ut historien og vloggen allerede, så jeg er på god liksom, jeg ligger etter schedule i dag. I hvert fall sånn halvveis. Kunne sikkert vært ferdig i dusjen litt før, men det går. God morgen fra Arendal. Som dere ser, så er jeg veldig klar for dagen. Vi har nettopp stått opp. Og jeg skal nå lage frokost mens Petter tar seg bad. Så vi forvarsler litt frokost. Det er noe som heter Bondens Marked i Arendal i dag. Og det er det faktisk i Moss også. Så det er tydeligvis en sånn mange forskjellige steder ting. Så vi skal ned i Arendal og besøke det. For det er jo en sånn ting som er veldig kult. Sånn markeder og sånn, hvor du kan kjøpe frukt, grønnsaker, diverse ting som folk har lagd. Veldig kult. Så jeg skal ta dere med på det. Skjøp. Å, får jeg? Just, jeg trodde det var lunsj. Nei, da. Har dere? Ja, de vet hva de sa. Dere hadde bakt makaron. Ja, smart da. Macaroon! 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 I London så kunne de lage macaroon. Smakte med en gang? Ja. Å, lukter godt. Mm-hmm. De var faktisk veldig gode. Du spiser hår, da. Ja, men det vet jeg ikke. Det er veldig søtt, men det er på grunn av den der kremen inni men, og på toppen. Men lakrissmaken kommer veldig godt fram. Det var godt. Man kommer godt på morgenen er veldig godt. Ja, ja. Kickstart på dagen. Da kan du ta med den andre hjem, da, vet du. Det var å ta med den andre hjem. Nå til kaffen. Ja. Den har vi ikke rukket å ta enda, forstår du? For jeg sov helt til klokken var ni. Jeg holder den. Jeg har litt jetlag enda, tror jeg. Ja, men det jeg, er det, det... Ja, det er jo litt rart, men jeg har jo... For jeg har... Jeg er kjempetrøtt på ettermiddagene. Stakkars og Kristine bare så... Jeg gapet i hele går. Og da kom jeg hjem, så våkner jeg. Og plutselig så var klokka ett. Ja. Og så sitter jeg, og så tenker jeg, jeg må bare gå og legge meg. Og så går jeg og legger meg. Og sovner meg en gang. Og sover altså som en stein. Og nå på morgenen nå, jeg er så trøtt. Men jeg skal jo egentlig... Men det var jo liksom bare fire dager, så jeg skjønner ikke hvorfor det henger sånn. Veldig gjorde ikke det forrige gang, ikke så lenge. Nå har jeg vært hjemme på et år. Ja, men har du sovet nok de andre dagene da? Nei, jeg har jo ikke sovet 100%, fordi at når man ligger på firemannsrom, så er det jo litt lyder, og du er redd for å lage lyder, og du blir liksom litt sånn. Ikke sant, så det kan jo være at du har fått lite søvn der, ikke sant, og du har... Ja, og vært masse ute og gått en hel masse. Så nei da, det er kanskje ikke sånn. Nei. Jeg pleier ikke å være trøtt om morgenen, altså jeg våkner og så bare spretter jeg opp og er våken. Ja. Det gjør jeg ikke nå, for å si sånn. Nei. Det spretter vi ikke et sted. Da har vi kommet til Arendal sentrum. Vi fant overraskende lett parkeringsplass, egentlig. Jeg ser også at jeg ser det som et ghost. Men Petter er nå bare for å skaffe seg parkeringsbevis, og så skal vi gå og finne dette markedet som allerede har holdt på en time. Og målet i dag er å finne noe ost. Petter hadde lyst på ost, så da får vi prøve å finne det. Ellers så, for vi skal ut og spise i Arendal i dag, og så skal vi heller ta en tidlig middag, og så skal vi heller finne noen snacks som vi kan spise på hytta på kvelden, og da ville Petter ha ost. Petter ville ha ost, og jeg synes jo egentlig ikke, men ok. Det som heter Stoa. Det er en sånn handelsområde med masse forskjellige butikker og sånn. Til og med lampemagasinet hadde den her.
og verdens største biltemabutikk, sparekjøp, Rema, lekebutikk, som ligger da opps på andre siden av veien. Jeg fant meg en menybutikk. Her er da meny ståa. Det er ikke så lett å se, nå har jeg solet ut på meg, så ja, det synes jeg at det er menybutikk. Vi sitter i bilen og spiser en is før vi skal tilbake på hytta. Det er kjempevarmt her. Står du i bilen med noen grønner? Jeg har ikke døra oppe. Står det ikke med noen døra oppe? Jeg kan lukke døra, eller? Det er 16 grader. Det kjennes ut som mer. Mm-hmm. Det kjennes ut som sånn 20. Kanskje 40. Ikke så mye som 40. Da er vi tilbake på hytta. Skal si at jeg ble litt sånn, ikke skuffet da, men markedet var ikke så stort som vi trodde det kom til å være. Det var liksom ikke, altså sånn som den greia, eller den, hva heter det, boden, som solgte grønnsaker for eksempel. Det var liksom sånn 3-4 forskjellige ting. Men det var veldig gøy å få godt og sett da, og vi fikk jo kjøpt litt grann. Jeg fant en sånn kålsalat, sånn som de har på Campino i Moss, og den er så god. Så nå har jeg kjøpt den, fordi det sto innholdsfortegnelse på den, så nå skal jeg prøve å lage den. Petter måtte bort i bilen, for vi hadde lagt igjen hyttenøkkerne i bilen. Så jeg bare står på siden og nyter gradene. Det er faktisk 17 grader. Her er kålsalaten fra Hørtegård. Kålsalat i eddik, solsikkeolje og krydder. Åja, også en krydder. Jeg skal lage den. Pepper, sikkert. Men det er i hvert fall veldig godt. Petter kjøpte også noe som heter Dragetoppen. Dragens søte burger ellers. Den var utrolig god. Vi fikk smaken på en liten kjeksbit. Og det er med squash, paprika, agurk og litt mer. Og så en jordbær og chili redder. Relish. Og den, Petter smakte på den, og den er visst ganske sterk. Var den sterk? Nei, det var den ikke. Men han skulle være sterk for det er chili, men hun sa det at han passer veldig godt til ribbe. Da har vi gjort oss klare for å gå ut og spise. Vi skal først ned og besøke noen som er på en hytte litt nedi her, som Petter kjenner. Men før vi går noe sted, så vil jeg gratulere to stykker med dagen, så ikke jeg glemmer det. Benedikte har bursdag i dag, så gratulerer så mye med dagen. Woop woop! Og Oda har bursdag i morgen på søndagen, så gratulerer så mye med dagen til deg også. Woop woop! Stiv vaniljesaus, som er sånn kalt vaniljekrem. Du har nanbrød, og så har du liksom nanpizza. Se hva som har blitt lagt ut på Netflix. Nyeste serien som Kristen Bell spiller i. Den her har jeg og Guro lest litt om, fordi at vi digger den dama der. Og nå ligger den på Netflix. Jeg ble litt overrasket når jeg så den, for det første så visste jeg ikke at han kom til Netflix enda. Men jeg synes det var litt kjapt. Kanskje, hvis jeg er heldig, så betyr det at de nå kommer til å oppdatere sånn som Scorpion og sånne ting snart, at de nye sesongene kommer der også. Det hadde jeg synes hadde vært veldig greit, egentlig. Jeg tenkte jeg skulle ta oss og se på en episode av den serien her før jeg går og legger meg. Så jeg kommer tilbake når jeg har sett første episoden, og så kan jeg si hva jeg synes sånn foreløpig. Som regel så synes jeg man skal gi det, se i hvert fall 2 eller 3 episoder av en serie før man sier om man liker den ikke. For at noen ganger så må man liksom bare komme seg over den første episoden. Men jeg ser for meg det at jeg kanskje kan like den. Lotta Amalie har bursdag i dag. Gratulerer så mye med dagen. Gratulerer med dagen! Woop woop! The Good Place er faktisk, det er ikke så, altså, jeg tror jeg kan like serien. Det er en litt sånn spesiell, oi, det var jo merkelig lys.
Jeg vet ikke hva jeg skal kalle det, men det er en litt sånn spesiell humor. Men jeg har sett to episoder, det ble ikke at jeg så to episoder, selvfølgelig ble det det. Altså, når jeg noen gang klart å se bare én episode av noe. Jeg har ikke helt fått tak på den enda, men jeg tror det kan være en fin sånn der, sånn, la oss bare se på et eller annet serie. Foreløpig så er det sånn jeg føler det, men jeg har tenkt å se flere episoder bare sånn tilfelle. Det er noe for at jeg liker hun så godt, men det er veldig uvant å se henne i en sånn type rolle, tror jeg det er at er en av tingene som jeg sliter litt med. Men han var morsom, sånn hysterisk morsom har han ikke vært enda, men morsom og grei underholdning, det er det. Det er to bursdager som jeg må nevne i dag. For det første så har Benedikte bursdag i dag, så gratulerer så mye med dagen. Woop woop! Og så har Oda bursdag i morgen. Jeg håper jeg har nå husket på det her riktig, at ikke det er omvendt, men i hvert fall Oda har bursdag også. Så gratulerer så mye med dagen. Woop woop! Og så sier jeg natta, nå har jeg lyst til å skifte til pysjen og redigere vloggen og gå og legge meg. Vi ses i morgen, og så får dere ha en fin søndag. Mwah.